kräver din uppmärksamhet. Vi vill be om att du tar över hodetelefonerna. Ett sammandrag av information finnes på safety- och boardkortet i stolommen. Sikkerhetsbältet festes och öppnas på denna måten. Det ska alltid vara fastbent när skiltet med sikkerhetsbältet lyser. Ved behov for oksygen, åpnes et panel over automatisk, og maskene kommer til syne. Trekk masken ned med et kraftig rykk. Plasser den over nesommen, og pust normalt. Juster båndet for å holde masken på plass. Ta først på din egen maske, og hjelp deretter andre. Din redningsvest ligger under stolen. Ta vesten over hodet, legg båndene rundt livet, fest spennen, og dra i endestykket for å stramme til. Det er først når du forlater flyet at du blåser opp vesten ved å dra i stroppen. Du kan justere luften i din redningsvest og benytte vennstykket, og vestens lampe tennes automatisk i kontakt med vann. Nødutgangene bak, over vingene og foran i kabinen er merket med exit-skilt. Lys i midtgangen vil vise veien ut. Legg merke til hvor din nærmeste nødutgang befinner seg. Den kan være bak deg. Du må gjerne bruke elektronisk utstyr så lenge flightmode er aktivert under hele flyvningen. SAS-flyvninger er røykfri, og dette gjelder også på toalettene og inkluderer elektroniske sigaretter. Vi ønsker deg en behagelig flyvning. I would like to summarize some of the safety information included on the safety on board card in your seat pocket. Always keep your seatbelt fastened whenever the seatbelt sign is on. If oxygen is needed, a panel above you will open and masks will appear. Your life vest is under your seat. The emergency exits in the aft, over the wing, and in the forward part of the cabin are marked with exit signs. Lights in the aisle will guide you to the exit. Look for your nearest exit as it may be located behind you. You are welcome to use electronic devices as long as flight mode is activated during the entire flight. Smoking is not allowed on SAS flights or in the lavatories, and this includes electronic cigarettes. We wish you a pleasant flight. Cabin crew, take your seats. Mine damer og herrer, som normalt så skrur vi av alt lys i taket langs vinduene under avgang og landing, men om du trenger mer leselys, så kan du nå skru på leselys i taket over deg. Ladies and gentlemen, as normal, you always turn off the windows and ceiling lights in the cabin during take-off and landing, but if you wish to continue to read, you can now turn on the reading lights in the path above you.